Jeg vil takke helseministeren for redegjørelsen. Jeg mener fortsatt det samme som jeg mente i den interpellasjonsdebatten som jeg reiste 15. februar om dette temaet, nemlig at helseministeren fortsatt preget av at dette behandles som enkelthendelser i helsevesenet, og ikke som et resultat av et systemsvikt. Jeg mener at ikke minst de sakene som også representanten Kjønaas Kjos viste til i sitt innlegg, viser at dette saker som en ikke kan isolere til enkelthendelser ved enkelte sykehus, men et resultat av en feilslått politikk over flere år. Årsaken til at en i helsevesenet har kunnet utvikle en kultur eller et system knyttet opp mot at en ikke tar kvalitetsarbeidet tilstrekkelig på alvor, etter min oppfatning basert på to helt vesentlige forhold. Det ene at det ikke stilt tilstrekkelige nasjonale krav om å ha gode nok kvalitetssikringssystemer ved helseinstitusjonene våre. Nå viser jo helseministeren til at det skal komme noe flere krav på det området. Det bra. Dette burde vært kommet for lang tid siden, som Høyre har foreslått og blitt nedstemt på. Men situasjonen ved sykehuset Asker og Bærum viser jo at det ikke tilstrekkelig med gode kvalitetssikringssystemer hvis ikke pasientsikkerhet og kvalitetsarbeid tilstrekkelig forankret i ledelse ved virksomheten. Det betyr at det andre vesentlige området som det sviktet på, det fra ledelsens side. Og det fra toppen, altså fra de forrige helseministrene fra den rød-grønne regjeringen, og nedover til direktører og styrer. Det helt umulig å kunne sikre kvalitetsarbeid ved denne type virksomheten hvis ikke ledelsen fra helseminister og nedover har like stor fokus på kvalitetssikring som økonomistyring. Vi mener fra Høyres side at ledelsen av helseforetakene under denne regjeringen i altfor stor grad har vært preget av fokus på økonomikontroll og altfor liten grad preget av fokus på kvalitetsarbeid og pasientsikkerhet. En har sagt at god økonomistyring en forutsetning for godt kvalitetsarbeid, og det jeg helt enig i. Men god økonomistyring fører ikke automatisk til godt kvalitetsarbeid. Tvert imot, en nødt til å vektlegge de forholdene tilsvarende. Og ved god kontakt med mange som jobber i virksomheten, og med mange som sitter i styrene, så vet en veldig godt at tidsmessig, ledelsesmessig kvalitetsarbeidet ikke prioritert tilstrekkelig. Dermed vil denne type hendelser oppstå, fordi det som vektlegges fra ledelsens side, vektlegges også fra de ansattes side. Dermed ikke dette arbeidet med pasientsikkerhet og kvalitet vektlegges. Dette et politisk ansvar for denne regjeringen, som har sittet med ansvar for dette systemet de siste årene. Til forslagene eller de innspillene som helseministeren kommer til på hvordan dette skal følges opp, så vil jeg kommentere to av forslagene. Det ene forslaget om å endre meldeordningen, som i realiteten en skandale i forhold til at når Stortinget behandlet den forrige nasjonale helseplanen, så ble det lagt klar føringer for at de meldingene som kom gjennom 3.3-ordningen skulle gå videre fra Helsetilsynet til Nasjonalt senter for pasientsikkerhet og kvalitetsarbeid. Det ikke blitt gjort, og det ikke blitt informert til Stortinget at dette ikke fulgt opp. Så svarer helseministeren med å foreslå at disse meldingene nå ikke skal gå innom Helsetilsynet. Det mener jeg vil svekke Helsetilsynets arbeid og mulighet til å følge opp sikkerhetsarbeidet i sykehusene, ikke styrke det. Jeg synes det positivt at helseministeren har tatt initiativ til en utrykkingskommisjon, men vi mener sammen med Kristelig Folkeparti, som har foreslått at det ville vært og nødvendig å prøve ut en modell med en uavhengig havarikommisjon etter modell for det en har i
samferdselssektoren på dette viktige området. Det er flere som dør i sykehusene våre enn som dør i trafikken.